Panelet presenteres av Morus Supermix, elektrokjeden Power og Akademiet. Er det dette du vil, Lauritzen? Nei. Nei, eller... Herman og Mikkel, de holder på å bli et power couple i førstegangstjenesten, som Tanja Laila og Lauritzen. Nå har intimgrenser blitt brutt, så vi måtte spørre kompisene, hvordan var det? Er det dette du vil, Lauritzen? Nei. Nei, eller... Det som er gøy er at det jeg skriver, det må jo han gjøre. Så jeg får jo utnyttet han på det groveste. Så han tror jeg sliter litt i etterkant. Jeg har fått kjenne på... Jeg har fått noen nye følelser i kroppen. Hva er det verste du har gjort mot Mikkel på sett, eller i serien? Vi hadde intime scener, og han har mye større intimgrense enn jeg har. Ja, for å si sånn, jeg har aldri hatt en manns pung i navaren min noen gang. Men Hermans pung har jeg nå hatt på navaren min. Det gikk greit, altså. Det var veldig hyggelig, og... men litt sånn, det er litt sånn vanskelig, fordi du sitter der, og så kjenner du liksom, ok, nå er jeg veldig tett på Herman, men altså, herregud, du må jo bli innholdt dette her også. Så får vi se Tanja Leila Gaup i kjole. Og da måtte jeg teipe opp underlivet, og det var også en spesiell opplevelse, og det var ingen av de andre som ville, så var Mikkel Niva som teipet opp mine baller. Og han har jo en helt ok penisstørrelse, men ekstremt store testikler, og det er jo klart at når du skal ha kjole... Det er han som vet om jeg prater om dette her, altså. De stakkars kostymedamene prøvde sånn, ja, men jeg kan jo prøve å teipe opp her, og så tenkte han, nei, jeg kan gjøre det. Da hadde han ikke noe valg igjen, så han måtte bare gjøre det. Så vi fikk kvestene og strømpe rundt hele greia, og teipe og knytt bak. Det ser du ikke i serien, men altså, tisten er knytt fast i en strømpe som henger i BH-stroppen bak. For de som følger ekstra nøye med, så er det vel en liten bul her og der. Var han egentlig en skuespiller/prod/ass? Hele serien. Hele tiden, og støttekontakt. Mest støttekontakt, kanskje. Det var Herman Mikkel. Vi fikk ikke vise så mye av det, fordi det ble for mye for NRK. Men det finnes i førstegangstjenesten, og der ligges det. Men det er gøy at de gjør det, da. Absolutt. Det er gøy at de gjør det. Så fantastisk, og da offrer du for kunsten når du binder kuken fast i en strømpebukse og tar den i BH. Da gjør man alt for kunsten. Ja. Det blir spennende å se hva som skjer med de to. Uansett, førstegangstjenesten, vi elsker det. Og Mikkel Herman, nydelig som par og nydelig som podcast-duo.